Hva skjedde videre da? Ja, da fikk vi panikk hele gjengen omtrent, men meg og min onkel, vi handlet på instinkt og heiv oss i bilen og kjørte ned til båten. Daniel satte seg i båten og var den første som kom fram til ulykkesstedet. Landet krasjet helikopter her. Jeg står og filmer, men jeg kan ikke snakke. Meg og Daniel, det er rett ved siden av Turøyveien, Turøybrunna og Holmener. Sort røyk stiger fra krasjstedet, og flammene sprer seg raskt på Holmen. Klokken 11.16 tar helikopteret av fra